Yo lads, hva skjer, og kom til en liten ny video og sånn, som vet nå folkens. Så er ikke jeg en del av Goldcraft lenger, woho. Jeg skal forklare litt rundt hva som skjedde der. Apparently, det gikk ikke an til å stabbe, men jeg hadde egentlig planer om å live på forhånd, som jeg hintet til å skrive at jeg live på lørdag, men jeg fikk tilvis ikke lov til live da, og så et par dager senere bare kikket ut. Så jeg skal bare fortelle hvordan det startet nå. Det ser jeg på bildet her nå, at ting jeg hadde liksom gjort på serveren og sånt, som de bare slanger på grunner til hvorfor de eventuelt skal sparke meg opp. Dette er ikke noe sånn big drama eller sånt, jeg bare liksom forklarer her, siden det er en veldig sånn, humoristisk sak på det her. Som førte til da at jeg skulle bli kicket ut av serveren, og jeg ser at jeg har, ja, jeg godkjenner noen av de tingene jeg har gjort, da mye der jeg ikke har gjort, men jeg godkjenner det. Men hvis det hadde vært tilfelle, så hadde jeg blitt kicket forlengelse ut av det. De nevner ikke noe i det kommentaren der om hva annet jeg har gjort, som egentlig er hovedsaken til det her. Og det startet hele med at Selena, eller Sera 555, og Deilig, jeg hadde litt barnslig drama med hverandre. Dere vet hvordan det er når man blir ex og sammen, liksom slått opp på det man er ex og sånt, så man blir sjalu på hverandre, og de liksom holder på med andre folk etterpå, bare for å gjøre hverandre sjalu, sant? Det er veldig barnslig, og sånn de holder på. Det her gikk litt for langt, hvor broren min da begynte også å offende Selena med å være en drittsekk mot henne og skrive masse, kalle henne masse dritt og sånt, og de vekslet ord frem og tilbake. Det som er tilfellet nå er at når de vekslet ord frem og tilbake, og du er da en bror til han ene, som også har kontakt med Selena, eksen hans, så blir det til da at da blir jeg blandet inn i det. Jeg kommer selvfølgelig inn i saken da, og jeg blir blandet inn på en veldig heldig måte. Hun begynner å offende familienavnet mitt, hun begynner å kalle oss syke i hodet. Jeg har jo ikke gjort noe med det her selvfølgelig, jeg står utenfor. Jeg er bare en partner, og hun vil kontakte Markus, og pleier hun å kontakte meg gjennom det, hvis hun ikke får tak i Markus, ikke sant? Så jeg er mitt part da, jeg er ufrivillig med i denne saken her. Jeg har ikke bedt om å være med, og jeg har ikke gjort noe for å være med i det. Så jeg velger å kontakte henne på en litt sånn der irritert måte, litt summe måte. Jeg ser det dårlig gjort om meg, fordi jeg er liksom 18, og hun er liksom 14 eller 15 år, og jeg ser det veldig barnslig om meg, men jeg er veldig glad å kalle henne, ikke direkte henne, men handlingene hennes for en bitchy handling, fordi hun velger da å la det sinnet sitt gå utover meg, også, eller utover familien min, men også kalle oss syke i hodet, noe jeg ikke liker, og jeg ber henne derfor stoppe om å gjøre det, ikke sant, bare for å så være, prøve å unngå det, siden jeg har ikke lyst til å komme inn i det, så jeg bare vær sånn i stoppen, ikke sant. Det som er pente da, er at broren min fortsetter, og hun blir mer frustrert og sånt, og hun begynner å krangle med meg, jeg bare ber henne liksom i F, bare hold meg utenfor, og det klarer ikke til slutt, så i senere tid da, så velger hun å ta det her opp på Discord, hvis jeg har noen bilder av det, så vil du komme på skjermen her nå. Altså, unnskyld. Hvor hun da poster alle privatmeldingene opp på Discorden til Goldcraft. Og i første gang så er dette en privat dramasak mellom Selena og Deilig. Men hun velger å poste den på Discorden til Goldcraft. Og siden jeg er broren til Markus da, så vil hun selvfølgelig ikke ha noen kontakt med noen i familien vår, siden hun er supermarkus, og det skal gå ut som meg. Det kommer opp masse meldinger der fra de to, hvor Markus også svarer tilbake med å poste meldinger som vi ikke tok med for å få et større bilde av konteksten der. Og da ser man at de har hatt en veldig dramatisk drama, en veldig barnslig drama, men sånn skjer, ikke sant? Det er kjærlighetsforhold, jeg skal ikke noe si, jeg skal ikke si på det der, hvordan de har hatt det. Og hun blir da, føler at hun blir ertet ut, hun blir mobba ut av stabben, grunnet Markus, og blir da mobbet av stabben. Og så tar hun med av det at jeg har mobba henne også, fordi jeg kommenterer en av handlingene hennes, ved å la en sånn dramakrangel mellom de gå ut over andre uskyldige folk, som en bitchy måte å være på, noe jeg fortsatt mener, det er veldig dårlig gjort, og det at du ettertid tar og så poster de, den krangelen de hadde, offentlig på Instagram, på sosiale medier, for så få mer sympati rundt det. Så velger vi da quitte stabben, og så får, altså jeg hadde tenkt å live fra før av, og så fikk jeg ikke lov til livet, og så tenkte jeg, var det nok, bare fortsatt på Goldcraft, ikke sant? Så kommer du da tilbake, gir administrasjonen på Goldcraft noen vilkår for å komme tilbake. Husk å ikke ha meg der, eller Markus stemmer lenger hvis du kommer tilbake, og nå kommer det her. Alle de meldingene de skrev på meg grunnen der, da hadde jeg blitt kicket fra stemmen for lenge siden. De nevner ikke noe med at det er mobberende, før ettertid som de ser nå på forummeldingen her fra Goli. Og jeg skal bare bekrefte nå at nei, jeg er voksen nok, jeg nettmobber ikke andre. Jeg har aldri gjort det, jeg har aldri hatt noe imot selv da. Jeg bare har ikke likt en av handlingene henne har gjort, og derfor bedt henne stopp med det. Det er alt jeg hadde å gjøre med det drama der, men allikevel så ble jeg dratt inn i drama, og jeg får ansvar av det, jeg må liksom ta ansvar av det, og jeg føler meg fullt på noen av de andre anklagelsene mot meg. Ja, jeg vet jeg, noen av de er sanne, men andre de er usanne, ikke sant? Det får vi heller ikke noe bevis på nå, eller noe bevis som finnes, men jeg godkjenner noe av det.
Men jeg mener fortsatt ikke de liksom skulle kicket meg. Ellers så er det det da at de ettertid forteller da, at jeg prøver å fortelle at det her visste jeg ikke at Gokart opererte sånn her. Jeg trodde det med korrupsjon i Stab og Staff Abuse var ferdig, siden i det hele og det andre så skulle Cella da komme tilbake i Stab-en hvis jeg og Markus ble kicket ut, og det skjedde. Da er det forskjellsbehandling, det er ikke noe mer å si på det. Etter det skjedde, så var det da at, altså jeg ble veldig lei meg, jeg skrev en melding tilbake og siden, hello, jeg hadde vel gjort en innsats for serveren, jeg liker den, jeg vet jeg er litt sånn kokke noen ganger i chat, men de fleste der liksom, de kjenner meg i Stab-en, de tar det, sant, vi er en familie, ikke sant. Og det da at alt startet Tor med at hun da lar en privat dramasak mellom broren min og Markus, eller broren min og henne, gå utover meg i første gang. Og så topper de det med hele, og så deler de ut med mange andre mennesker. Det er liksom ikke riktig, jeg har ikke gjort noe på det her, men jeg ble straffet fordi jeg er broren til Markus. Samme som på Pyros, at folk i Stab-en ikke likte broren min fordi han er broren min, ikke sant? De misliker meg fra før av, og derfor misliker de broren min bare fordi han er i familien min. Og det skjedde noe. Det har veldig mye vondt imot Markus, og så plutselig skal det gå ut med meg fordi jeg er broren hans. Det betyr ikke at jeg er lik som han på noen måte. Men det skjedde, og da vil jeg egentlig bare advare, nå alle der, fremtidige mods på Gokart, med at pass på å ikke komme i privat drama med andre, og vær så snill hvis du noen gang kommer i drama med andre, sånn veldig privat drama, som er sånn kjærlighetsdrama og sånt, så ikke ta det direkte offentlig, ta det heller privat mellom den, siden det er mye lettere og mye mer... en mye mer voksen og moden måte å håndtere det på, i stedet for å la det gå ut over andre skyldige, sånn som meg. Fordi jeg er broren til den ene, så var jeg en midtpunkt i den saken her, og la det gå ut over andre skyldige som meg da. Og så la meg lide av det, sant? Jeg er ikke helt enig på den måten der. Og det ettertid nå, så vet jeg ikke om jeg har så mye hate på Gokart. Jeg ønsker heller ikke at noen skal hate på dem. Men jeg håper nå at Stab-en ser denne siden her, siden de valgte da å gå rett på Cella sin side. De hørte ikke med meg, siden jeg var egentlig en sentral part i denne dramahandelsen mellom de to, som da fikk meg ut, fordi jeg bare er broren hans, og jeg... Eneste jeg gjorde var å kommentere en handling til det henne gjorde, som hun tok seg nær på. Jeg tror ikke hun forstod den måten jeg skrev på, men det er ganske åpenbart at jeg kommenterte handlingen hennes, og at jeg ba henne la være å offende familienavnet mitt, men hun syntes det var vanskelig fordi Markus ikke klarte å la være å være drittsekk mot henne, og derfor gadde du ikke gjøre det. Så det jeg sier nå, det her er alt, det er ikke noe mer å si på det her. Det er masse andre grunner som jeg har skrevet opp. Ja, jeg godkjenner noen av dem, men da hadde det kicket meg ut fra før, og dere vet jeg gjør en god jobb, og at jeg gjør det beste for serveren hele tiden. Og ellers, så bare har jeg ikke noe mer å si enn at jo, det her er direkte staff abuse. Jo, det her er korrupsjonsserien hvor man da får ut andre spillere fordi man ikke liker dem. Det er det som heter korrupsjon, og det er derfor jeg og Markus ble kicket. Og som Håkon har skrevet på innlegg her fra før, som dere ser nå, så ble dette her gjort av en som heter OK før, og jeg håper sannelig at det ikke skal være sånn lenger. Jeg skal lage også en forumpost på det med å ha gode dager på Gokart og dårlige dager på Gokart, og det med å ha privatliv mellom hverandre, som jeg har skrevet her. Og alle i Stab-en godkjente det, de var veldig fornøyde med de lesende, de syntes det var veldig sånn sant. Men likevel så klarer ikke ledelsen å innse det å være moderat, og sånn vi sånn opererer sin. Ja, vi har privatliv, det kan ikke la privatlivet til andre gå utover det som skjer på serveren. Fordi Cella og Markus har privatliv, så skal det ikke, uansett hvem av de som gjør det, så er det ikke riktig å la det gå utover andre, eller la det gå utover et felles community, sånn som Gokart er. Det er helt feil på mange, det er feil på alle måter. Og det er også utrolig dårlig gjort at de ikke klarer å samarbeide i Stab-en, om å la det gå utover dens private forhold. Det er utrolig barnslig, og de burde ikke vært Stab-er i det hele tatt hvis det er årsaken. Og ja, jeg tar ikke noe side dems, jeg synes Cella gjør en dårlig dritt, altså jeg synes de gjør en god jobb, Markus er en god jobb på Gokart, de bør begge være moderatere. Hun var drittsekk på Markus, og Markus var drittsekk på henne. De burde egentlig holde til mellom seg og ordne opp i det som voksne. De er tross alt 15 og 16 år, så det burde de klart. Og til Goli og dere resten av ledelsen, når dere ser den videoen her, jeg kommer til å gi den til dere før lasten her, så håper jeg dere tar en ny vurdering rundt min side av det som skjedde her. Så nå har dere hørt min side av det. Dere ville ikke høre den. Dere tok en handling før dere hørte den. Og jeg håper dere nå ser det at nei, jeg har ikke gjort noe. Hun har kanskje sendt dere noen meldinger. Men i de hver eneste meldingene jeg har skrevet henne, så har jeg kalt henne, eller brukt ordet bitch, eller sløtt, overfor handlingene hennes å gjøre, med at jeg ba henne stoppe om å offende mitt familienavn. Jeg ba henne stoppe henne. Jeg kalte ikke henne noe. Og jeg kalte også handlingene hennes. Altså kun det hun gjorde, en enkel handling, ikke personen selv for det.
Og hvis du da offender noe, altså det var jo skrevet som at jeg kalte henne det, men det var i sikte mot handlingen hennes, sin. Jeg synes det var veldig urettferdig at det skal gå ut om meg, at det skal gå ut offentlig, bli offentlig lagt ut om meg og mitt familienavn, fordi hun hadde drama med broren min, som jeg ikke hadde noe med, og hun vet selv at jeg har liksom holdt meg nøytral på den der, og ikke har lyst til å ha noe å gjøre med, og hun velger da fortsatt å blande meg inn i det. Så da håper jeg dere på god kraft egentlig kan da vurdere, siden ja, jeg har gjerne lyst til å komme tilbake, og hvis jeg får lov etter å ha sett dette her, så kommer jeg tilbake, men jeg håper derfor ser det jeg har gjort, og som jeg sa til flere mods for et par dager siden, jeg beklagde meg for at jeg var koke for det, sant? Jeg har hatt litt sånn familietrøbbel, og ja, det er veldig barn som har la familietrøbbel gå utover ting på server, men jeg forbedrer meg, og jeg brenner veldig for å moderere, og gjøre noe bra for kommentarer, siden jeg hadde ikke laget de topp 5-ene, jeg skal fortsette med å gjøre det etter det her, men jeg hadde ikke laget de videoene, og gjort så mye for godkjent hvis jeg ikke brydde meg om det, så jeg bare ønsker noe godkjent, lykke til videre, og til dere som mener, og så støtter det her med at det her var Steffabys og sånt, ja, det var kanskje Steffabys og sånt, men de gjorde kanskje fordi de ønsket å beholde henne, men da håper jeg at fordi de visste kjærlighet til henne, eller visste sympati til henne, at de kan vise sympati til meg også, og innse det at jeg hadde ikke noe med det her å gjøre, og jeg har egentlig ingenting her å gjøre, altså jeg har ikke gjort noe. Og at de viser såpass sympati til meg som de gjorde med henne og la meg komme tilbake. Broren min derimot, som faktisk offentlig, altså, gjorde, mobba henne videre i Snapchatten, noe jeg ikke gjorde. Men han mobba henne videre i Snapchatten, da resulterte det at ja, han skal kanskje bli kicka ut, men han er også en flink moderator, det er også henne. Du burde egentlig bare ta han tilbake og så sette en strek mellom det, siden det er et drama mellom dem. Det burde de klare å fikse opp i seg selv, og det burde ikke gå utover noen. Så det her var egentlig videoen. Trykk gjerne en like, gjerne join godkraft i pnd desk, så sees vi i neste video. Peace out. Before I shove it down your mouth.